Hallo, hallo. I dag vil jeg ta opp nekromanti. Nekromanti, det er noe som den katolske kirka har praktisert i mange hundre år. Og det har nå også kommet inn blant karismatikere gjennom for eksempel Bethel Church. Og det er spesielt Bethel Church som har blitt kjent for nekromanti. Og nå skal jeg lese litt hva nekromanti går ut på. Jeg leser fra Wikipedia på norsk. Nekromantiker, på norsk også kalt nekromant. Det er en person som behersker nekromanti, det vil si utøver åndemaning og spådomskunst på grunnlag av opplysninger om framtiden og annet som ånder etter avdøde angivelig skal besitte. Åndemanere i forskjellige varianter er kjent fra mytologi, religion og folketro over hele verden. I vestlig kulturhistorie er det eksempler på spådomskyndige dødningemanere, blant annet fra Bibelen og klassisk oldtid, fra middelalderens svarte kunst og nyere tiders spiritisme. På engelsk ble necromancer synonymt med ondskapsfull trollmann, og derfra har ordet kommet inn i moderne fantasilitteratur, rollespill og filmer. I populærkulturen brukes gjerne nekromanser og nekromantiker som betegnelse på en type magiker som har makt over gjenferd. Ja, så det var litt fra Wikipedia angående nekromanti. Da skjønner du vel hvor hen det her leder. Den katolske kirka har som sagt bedrevet med det her i mange år. De søker altså de døde, de ber til de døde. De ber de døde om å be for seg. Kong Saul benyttet seg ved ett tilfelle av nekromansi, og Gud fordømte det på det sterkeste. Det kan du lese om i 5. Mosebok vers 9. Man skal ikke søke døde for å få råd. I Bibelen i 1. Samuels bok så kan vi lese om at Saul altså søkte råd fra en spådomskvinne. Han ville at en spådomskvinne skulle drive fram gjenferdet til Samuel. Fordi Saul var redd. Det handler om, hvis du leser 1. Samuels bok, kapittel 28, kan du lese hele det kapitlet. Det handler om at Saul oppsøker spåkvinnen i Endor. Fra vers 5, Saul så filistrenes leir, og han ble redd, og hjertet hans skalv. Han ba til Herren om å få råd, men Herren svarte ham ikke, hverken i drømmer eller ved urim eller gjennom profeter. Da sa Saul til mennene sine, «Finn en kvinne til meg som kan mane fram gjenferd. Så vil jeg gå til henne og rådspørre henne.» Mennene svarte, «I Endor er det en kvinne som kan mane fram gjenferd.» I vers 8, Saul gjorde seg noe ukjennelig, tok på seg andre klær. Han gikk av sted sammen med to menn, og de kom til kvinnen om natten. Saul sa til henne, «Kall fram et gjenferd og spå meg. Hent opp den som jeg nevner for deg.» Kvinnen svarte, «Du vet vel hva Saul har gjort, at han har utryddet alle i landet som maner frem gjenferd og spådomsånder. Hvorfor setter du snarer for meg? Hvorfor vil du drepe meg?» Da sverget Saul ved Herren og sa, «Så sant Herren lever, du skal ikke bli stående med skyld for dette.» Kvinnen spurte, «Hvem skal jeg mane fram for deg?» Han svarte, «Hent Samuel opp til meg.» Da kvinnen så Samuel, satte hun i et høyt skrik og sa til Saul, «Hvorfor har du lurt meg? Du er jo Saul.» Men kongen sa til henne, «Vær ikke redd, hva ser du?» Kvinnen svarte, «Jeg ser et gudevesen stige opp av jorden.» «Hvordan ser det ut?» spurte Saul. Kvinnen svarte, «En gammel mann stiger opp. Han er kledd i en kappe.» Da skjønte Saul at det var Samuel.
Han kastet seg ned med ansiktet mot jorden. Samuel sa til Saul, «Hvorfor har du forstyrret meg og hentet meg opp?» Saul svarte, «Jeg er i stor nød. Filistrene fører krig mot meg, og Gud har vendt seg fra meg.» Han svarer meg ikke lenger, hverken gjennom profeter eller i drømmer. Derfor er jeg kalt deg fram, så du kan la meg få vite hva jeg skal gjøre. Da sa Samuel, «Hvorfor spør du meg når Herren har vendt seg fra deg og er blitt din fiende? Herren har gjort med deg slik som han sa gjennom meg. Han har revet kongedømmet ut av din hånd og gitt det til en annen, til David. Fordi du ikke hørte på Herren og ikke fullførte hans vredesdom over amalekittene, har Herren nå gjort dette mot deg. Herren vil gi både deg og Israel i filistrenes hender. I morgen skal du og sønnene dine være hos meg, og Herren skal også gi Israels hær i filistrenes hånd. Med det samme Saul hørte det Samuel sa, kom det en sånn redsel over ham, at han falt til jorden så lang han var. Han var helt utmattet, for han hadde ikke smakt mat hele dagen og hele natten. Kvinnen kom bort til Saul, og da hun så hvor redd han var, sa hun til ham, «Din tjeneste kvinne har adlydt deg. Jeg satte livet på spill og gjorde som du sa til meg. Så hør nå du også på din tjeneste kvinne. La meg få sette fram litt mat til deg. Spis, så du kan komme til krefter igjen, før du drar din vei.» Men han nektet og sa, «Jeg vil ikke ha noe mat.» Men da både mennene hans og kvinnene ba om inntrengende, gjorde han som de sa. Han reiste seg opp fra jorden og satte seg på sengen. Kvinnen hadde en gjøkalv i huset, og det skyndte hun seg å slakte. Så tok hun mel, knadde det og bakte usyrede brød. Hun bar fram maten for Saul og mennene hans, og de spiste. Samme natt brøt de opp og dro sin vei. Ja, vi så her hva han Saul gjorde. Han manet fram et gjenferd. Han gikk til en spåkvinne og fikk spåkvinnen til å mane fram et gjenferd. Og det er noe som det står om i Bibelen, at det er strengt forbudt. Det er strengt forbudt å mane fram. Hvis vi går til 5. Mosebok, kapittel 18. Skal vi se, 5. Mosebok, kapittel 18. Et lite øyeblikk skal jeg finne det her. Veldig greit med sånn nettbibel. 5. Mosebok, kapittel 18. Og vers 9. Nå skal du høre her. Når du kommer til det landet Herren din Gud gir deg, skal du ikke ta etter alle avskyelige skikker hos folkeslagene der. Hos deg må det ikke finnes noen som lar sin sønn eller datter gå gjennom ilden, ikke noen som tar varsler, ingen tegntyder, spåmann eller trollmann, ingen som utfører besvergelser, spør gjenferd eller spådomsånder, til råds eller søker hjelp hos de døde. For Herren avskyr alle som gjør dette. Og det er på grunn av dette avskyelige at Herren din Gud tar landet fra dem og gir det til deg. Du skal være helhjertet i forholdet til Herren din Gud. De folkeslagene som du tar landet fra hører på tegntydere og spåmenn, men det kan Herren din Gud ikke tillate at du gjør. Så her står det at vi skal ikke ta etter skikkene hos andre folkeslag. Det må ikke finnes noen hos deg som lar sin sønn eller datter gå gjennom ilden. Ikke noen som tar varsler. Ingen tegntyder, ingen spåmann og ingen trollmann. Ingen som utfører besvergelser, spør gjenferd om råd, eller spådomsånder, eller som søker hjelp hos de døde. For Herren avskyr alle som gjør dette. Og det er på grunn av dette avskyelige at Herren din Gud tar landet fra dem og gir det til deg. Du skal være helhjertet i forhold til Herren din Gud. Så
når vi driver med åndemanning, hvis noen, jeg gjør det ikke, men de som driver med åndemanning, de som spør gjenferdet til råds, og de som gjør alt mulig rart, sånne okkulte ting, driver med trolleri og spådom, spør en spåmann eller trollmann eller tegntyder om råd. De som driver med okkulte ting, de er ikke helhjertet overfor Gud. Når man gjør det, så er man ikke helhjertet overfor Herren. Da har man andre guder. Man tilber ikke bare Herren. Han her er Saul, han gikk til spåkvinnen i Endor fordi Gud ikke svarte Saul. Fordi han hadde vært ulydig mot Gud, han hadde ikke lytt Herrens ord helt til å begynne med. Og da fikk han heller ikke svaret fra Gud. Gud var på en måte langt vekk fra Saul. Og da begynte Saul å søke spåkvinnen i Endor. Han ville at hun skulle mane fram Samuel i sitt gjenferd. For han ville ha et overnaturlig svar. Og det er det som skjer innenfor kristne bevegelser, karismatiske bevegelser, nå, for tida. De søker åndemanere, de søker tegntydere og trollmenn. Fordi de har ikke vært lydige mot Guds ord i utgangspunktet. De bryr seg ikke om Guds ord, og så søker de spåkvinnen i Endor. For at det skal manes frem et gjenferd, sånn at de får oppleve okkulte manifestasjoner, så de får oppleve karismatiske ting. Karismatiske. Og da kaller de det for Guds ånd. Det er veldig skummelt. Men Herren han avskyr sånne ting. Og det står her at når man gjør det, så er man ikke helhjertet overfor Herren. Man er ikke helhjertet overfor Gud. Man lyder ikke Guds ord. Når man søker råd hos døde mennesker, når man går til gravene og søker opp kraften fra døde mennesker, da er man ikke helhjertet. Da har man en annen Gud. Og den katolske kirka, de har altså bedrevet med det her en del, en god stund. Hvis vi går til en nettside som heter News That Matters. The Vatican, full of dead popes, kept for display. Så det er altså en ganske vanlig ting innenfor den katolske kirka, i Peterskirken i Roma. Der oppbevarer de massevis av døde lik. Så vi har jo vært i Peterskirken i sommer, og vi så alle de her helgenene som sto rundt omkring på Petersplassen, og vi så folk som kom og løftet hendene opp til helgenene og tilba døde helgener. Det så jeg med egne øyne. Og det er jo vanlig, det vet man jo, at innenfor den katolske kirke så tilber de døde helgener. Så bare det skulle jo være nok til at man skjønner at man ikke kan forenes med den katolske kirka. Men det er altså det, de her som jeg snakker om nå, Bethel Church, og alle de narapostlene som er tatt opp igjen og igjen her inne på den YouTube-kanalen min, de ønsker at vi skal slå oss sammen med den katolske kirken, at vi skal underordne oss paven, og at paven skal være den øverste apostel. Så det jeg tar opp her, det er jo grunn nok til å ikke gjøre det. Vi kan ikke forenes med den katolske kirka på grunn av nekromansi, på grunn av helgendyrkelse. De dør, de ber til døde lik. De ber til døde helgener. De tilber andre guder, med andre ord. News that matters. Nyheter som betyr noe. Her er det, ligger det døde paver. Jeg skal vise deg det etterpå. Vatikanet er full av døde paver som vises frem. Døde paver holdes i krypten i Vatikanet. Pave Celestino den femte, kroppen, holdes åpen i sentral-Italia. Altså, en pave som heter Celestino den femte, hans kropp blir vist frem.
Katolsk tilbedelse av lik, skaller og bein har sin opprinnelse i krypten i Sankt Peters Basilikaen i Vatikanet. I alt 91 paver begravet i krypter i grottene i Sankt Peters Basilika i Roma. Altså 91 lik. Dette inkluderer paven Benedikt, Pius og Paul. Men ikke alle pavene er begravet og vises frem i Vatikanet. Pave Celestino sin grav holdes åpent. Av Sant Maria av Collemaggio kirke i L'Aquila i Sentral-Italia. Taket falt ned der under jordskjelvet 6. april 2009. Her ser vi bildet av paven som ber foran liket av en pave som døde for 700 år siden. Jeg skal vise deg det her. Jeg må bare løfte opp. Ser du det? Der ligger et lik, og der ber paven foran det her liket. Og så skal du se her. Her er han foran pave Celestino den femte. Sin kiste, et lik som ligger der. Og det første bildet her, det er da et stort bilde av et lik. Det er vel han her Celestino den femte. Den ligger da i Sankt Peters kirken. Ser du det? Han har på seg en sånn nisselue. Sånn som de her katolske prestene bruker. Så det er ganske ille. Det er en vanlig praksis innenfor den katolske kirke å be til døde helgener. Så det er nok ingen tilfeldighet at de her narapostlene som jeg har snakket så mye om, de vil at vi skal forenes inn under paven. Man kan se en rød tråd i det hele. I og med at de nye, altså det er blitt kjent at Bethel Church de driver med grave soaking. De søker opp salvelsen til døde mennesker. De går til gravene, ligger på gravene og mediterer opp for å få en kraft opp av graven. Og nå har jeg akkurat lest om han her Saul og hva det står i 5. Mosebok om det her. Det er noe som ikke Gud har behag i at vi gjør. Pave Benedikt velsigner de troende foran restene av pave Celestino den femte. Ved slutten av en messe i Sulmona, Italia, søndag 4. juli 2010. Pontiffen hadde reist til den sentrale italienske byen for å hilse Celestino den femte. Den 13. århundre paven Pontiff, står det. Pontiffen hadde reist til Sentral-Italia, byen. For å hilse Celestino den 15. Ja.
oppfordret folk til å lære av Celestines enkle liv. Han roste Celestine for hans løsrivelse fra materielle ting som penger og klær. Han hyllet denne paven. Denne kontakten mellom paven og en død pave setter eksempler for tilbedelse av lik, skaller og bein i den romersk-katolske kirke. Folket blir her ledet inn i bønn og tilbedelse ved siden av kisten til Celestine den femte. Det er jo absolutt ingen bibelvers som godkjenner å grave opp de døde fra graven deres. Det finnes heller ikke et bibelsk forsvar for å holde lik, skaller og bein til visning i kirker og kapeller. Mange katolikker ville til og med bli overrasket av det store antall lik av paver som har blitt holdt inne i Vatikanet. Men noen døde paver blir utstilt i kirker i andre italienske byer også. Vi må undersøke dette her og se på den hedenske praksisen. Det pavelige systemet har holdt flere døde personer til visning enn det kommunistiske Russland noen gang har gjort i Kreml i Moskva. Fra Wikipedia så står det at det er over 100 graver i St. Peters basilika. Eksisterer i ulike utstrekninger. Mange ligger i Vatikanets grotte under basilikaen. Disse inkluderer 91 paver, Sant Ignatius av Antioch, hellige romerske keiser Otto den andre, komponisten Giovanni Pierluigi da Palestrina, katolske britiske kongelige James Francis, Edward Stuart og hans to sønner, og så videre og så videre. Massevis av paver har holdt for visning i krypten i St. Peters basilika i Vatikanets hovedstad. Det ligner jo på julenissen. Han har en rød julenisse-lue på og røde klær som en nisse. Men det er vel fordi at nissen, han er utkledd som en pave, i hvert fall den amerikanske cola-nissen. Han er jo kledd ut som en pave, med pavelue på. Så det er der det kommer ifra. Vatikanets prester tilbyr til og med messer ved alteret på toppen av graven til salige Johannes. Jeg vet ikke hva det er. XX111. Presten som tilbyr messen er Dom Luis Maria, abbot av Le Barrox. En katolsk messe blir tilbudt med et lik av en død pave inne i alteret. Katolske prester tilbyr messer og sang og salmer foran liket til paven. Så her er masse bilder av sånne døde paver da. Skal vise deg. Her var jo han med nisselue på. Som du sa i sted. Her ber presten, ser du? Foran kista. Til en død pave som inne i alteret. Det her er altså alteret. Du ser den presten, han står foran dette alteret, og inni der ligger det en død, et lik, rett og slett. Et lik ligger inne i alteret. Og så ber han da. Her er en død pave som er satt til visning på veggen av en kirke i Italia.
katolske prester som tilber foran de her døde likene. Gamle lik, det er ikke nye lik. Det er fra mange hundre år tilbake igjen. Her er en pave som er begravd som en konge, holdt som en egyptisk mummi i en katolsk kirke. Vet ikke om du klarer å se han der. Der ser du kanskje ansiktet. Her er en pave. Det er jo i hopetall. Det er massevis av døde lik. Og her er en. En kiste. Du ser kista der. Det er ikke så lett å se liket som ligger inne der. Men det er sånne fint utsmykka kister som er åpne, sånn at folk kan stå ved siden av og be. Så det her er ingen uvanlig praksis innenfor den katolske kirken. Ja, så jeg ville bare at du skulle se det med egne øyne. At, se bilder fra Peterskirken og hva som egentlig foregår. Det her er noe som er helt vanlig da, innenfor den katolske kirken. Jeg hadde en side fra katolsk.no hvor det sto om det her. Skal vi se om jeg finner det. Nei, det var om stigmata, ja. Riktig. Det er også noe som kalles for stigmata, som er et fenomen som oppstår innenfor den katolske kirken. Det er en okkult, det er sånne okkulte ting, altså, som også den katolske kirke er kjent for. Og det står faktisk inne på den katolske kirke, norske nettside, så står det litt om stigmata, men det går litt ut på det samme. Det har med trolldom og åndemaning og okkulte ting. Stigmata, jeg skal bare lese kort hva stigmata er for noe. Stigmata er flertall av det greske substantivet stigma, som betyr merke. Ordet brukes for å betegne sår som kan vise seg hos enkelte mennesker som er kjent for å leve et hellig liv. Disse sårene svarer til de sårene Kristus ble påført under sin lidelse og korsfestelse. De fleste stigmatikere opplever dette som svært smertefullt. Sårene er stort sett klart synlige. Stigmata består oftest av sår på pannen, hendene og føttene, og de følges av kraftige blødninger. Noen ganger er det også et sår i siden. Det kan også forekomme usynlige stigmata hos den hellige Katarina av Siena. Disse er også svært smertefulle. Kirken har registrert omtrent 300 tilfeller av stigmata, og regner dem som spesielle tegn på Guds velvilje, ettersom stigmatikeren får oppleve fysisk å ta del i Herrens lidelse. Sannsynligvis er Frans av Assisi den mest kjente stigmateren gjennom tidene. Fra 1900-tallet kan man nevne Therese Naumann i Tyskland og Padre Pio i Italia. Kanskje er det eldste kjente tilfellet av stigmata knyttet til den hellige Dodo, død 1231. Men vanligvis regner man med den hellige Frans av Assisi som den første som ble stigmatisert. Et kjent tilfelle i nyere tid, der den hellige Gemma Galgani død i 1903, blant andre hellige og salige som blir stigmatisert, er Gjertrud van Osten, død 1358, Katarina av Siena, død 1380, Elisabeth den Gode, død 1420, og så videre og så videre. Her er mange som blir stigmatisert. Det her står inne på katolske.no, og under beskrivelsen, hva er stigmata? Så stigmata, det er altså noe som også er vanlig innenfor den katolske kirke. Og det er sånn at folk plutselig kjenner
de mener da at de kjenner, de mener at de får på kroppen sin lidelsen til Jesus. Og det, altså det er jo noe som ikke stemmer med Bibelen heller. Det er ikke, Jesus har en gang for alle tatt på seg lidelsen på korset. Da han ble korsfestet for oss, så var det fullbrakt. Det er ikke sånn at kristne i ettertid skal liksom blø i hendene og føttene og på panna og liksom dekke opp krone. De blør her rundt. Plutselig begynner det å blø i hendene til enkelte folk. Og så liksom det skal være der hvor Jesus ble naglet til korset liksom. Men jeg mener at det er okkulte tegn. Det er ikke, det står ingenting i Bibelen om at vi skal blø, vi skal liksom lide. Det er ingen mennesker som skal lide korsdøden, for det har Jesus gjort. Og det de prøver seg på, det er å gjøre seg til hellige folk som lider korsdøden. Men det er kun Jesus som har dødd på korset for oss. Han betalte prisen for alle menneskene sine synder. Og han ble korsfestet, og når han hang på korset, så sa han, det er fullbrakt. Og vi skal, det er ingen andre mennesker som kan dø korsdøden på den måten. Og det er ingen andre mennesker som skal behøve å lide og kjenne, og liksom få spiker, begynne å blø gjennom hender og føtter og på panna. Så det her er også en okkult ting innenfor den katolske kirken. Så både det her med nekromanti og stigmata, og det her at de ber til døde helgener, det er jo grunner nok til at vi ikke kan forenes med den katolske kirken, sånn som narapostlene ønsker at vi skal gjøre. Jeg har jo vist det i flere videoer her nå, at det er det de ønsker. Og jeg har vist det med filmer og bilder om hvor alle de narapostlene, de ønsker å lede oss, lede folk som er karismatikere, til den katolske kirke. Og Kenneth Copeland har sagt at den protestantiske reformasjonen, den var demonisk, og det var en stor feil. Og den er nå avsluttet, ifølge Kenneth Copeland. Han har jo også snakket med Pave Francis live over en sånn her video-chat som jeg har nå, hvor de snakket med hverandre, og de var liksom så i enhet, og liksom, nå var det slutt på den protestantiske reformasjonen, og det var bare en stor feil, og den var demonisk ifølge Kenneth Copeland, og det var den slett ikke. Det var en nødvendig reformasjon, fordi den katolske kirke holder på med ting som det her, de holder på med dødemaning, de holder på med tilber de døde, de holder på med nekromanti, helgendyrkelse, stigmata, det er mange ting som ikke stemmer med Bibelen som den katolske kirka holder på med. Og derfor så var det den protestantiske reformasjonen, den var helt nødvendig. Det den katolske kirken også gjorde, de utnyttet folk økonomisk. De tok penger ifra fattige, de krevde penger ifra folk, og bygde seg styrtrik på bekostning av vanlige mennesker. Så den protestantiske reformasjonen, den var fra Gud. Den var veldig nødvendig. Og på grunn av den så kom vi bort fra det her tilbedelsen av de døde og avgudsdyrkelser og pengebegjær og sånne ting. Men innenfor trosbevegelsen, Bethel Church, Kenneth Copeland, Todd White, alle de her, John Arnott, de ønsker, og Rick Joyner, de ønsker at vi skal inn under den katolske kirken igjen. De ønsker at vi skal tilbe døde helgener, at vi skal legge oss inn under paven, og at vi skal tilbake til det her. Ja, så da vil jeg bare vise litt fra han her, Andrew Strom, sin film. For nå har jeg jo nevnt Bethel Church. Og Andrew Strom, han viser det så tydelig. At de holder på med døde, altså å søke til gravene i sin film. Nå skal jeg vise deg den filmen. For years, Bill's wife, Benny Johnson, has been the senior co-pastor of Bethel alongside her husband. And this woman is into some truly weird New Agey stuff, reflexology, and much more.
Benny Johnson herself put out this picture. She's lying soaking on C.S. Lewis's grave. These are students from Bethel's School of Ministry, and they've been photographed around the world lying on the graves of dead Christian leaders. There's a teaching in some of these circles that you can soak up the anointing by lying on their graves. Here's Bill Johnson himself at the grave of the wife of Smith Wigglesworth, the famous healing evangelist. Of course, people say that Bill Johnson is such a great teacher, such a great writer, but it's actually what's going on in the background that concerns us, the spreading of New Age practices, the spreading of a New Age type anointing, a foreign spirit. Those are the things that really worry us about Bethel. Yeah. In 2012, the Bethel crowd put out this book, The Physics of Heaven. Physics of Heaven, yeah. Den har jag nämnt för, vi kan ta den där. Exploring God's mysteries of sound, light, energy, vibrations, and quantum physics. Many Christian leaders, when they've read this book, say it is one of the most New Age things they've ever seen. The contents are unbelievable. Just the chapter headings alone are proof enough. Vibrating in harmony with God. The God vibration. Dolphin therapy. Quantum mysticism. Human body frequencies. What on earth is a major ministry like Bethel doing promoting such a weird and mystical work? Of course, this deeply New Age book is still sold on the Bethel website to this day. After all, that's who it's come from. There will be more on all this, a lot more, in our upcoming YouTube video, the fourth. Ja, så där hörde du Andrew Strom. Han har tagit upp det här angående grave soaking. Han snackar om att det är det de gör på Bethel Church. Och han tog också upp den boka Physics of Heaven. Den boka är ju folk från Bethel Church med på att skriva i. Och det är också Bill Johnson och kona. Benny Johnson, de skriver varmt om Physics of Heaven och det att omfavna New Age. Så det är det den boken handlar om. Så nu fick du se att Benny Johnson och Bill Johnson, de gick till gravene för att söka upp kraften ifrån döda människor. Du ska få se en film till här. Kåre, han... Ben Fitzgerald, eller han heter. Han är på graven till han är Smith Wigglesworth. Så ska du få se han här nu. Yeah, here we are at Smith Wigglesworth's grave in Bradford. It's up the other end of England. You might not be able to come here naturally, but you can certainly feel it supernaturally what's happened in this man's life. And it's funny, all of our students, when we came here, the thing that we felt was the raising of the dead power and the gift of faith came on us. And some students were leaning over the back of the grave and they felt a grace and a faith just rest on them. It's funny, isn't it, how, you know, Elijah, I think someone put the person's bones on his bones and they got raised up to life. When you come into a place where the Holy Spirit was on a person, he still exists there. He still keeps the heritage of the person's life. He can see how his whole family buried with him. But this is the man, Smith Wigglesworth. And the history of this man is a history of miracles and great faith and a restoration of the miraculous anointing into the Church of England and also across the whole world. And as you know, he's written many great books and writings on gifts of faith and the working of faith and the working of miracles. He even punched people at times, which I don't encourage all the time. But when the gift of faith comes on you, and you know what to do. You've got to punch that devil out of people. Smack that thing in the chops and get it out of someone's life. And get the devil off people's back. And this is what this man did. And so although you can't be here in the natural, just open up your hands right now and get ready to receive in the spiritual, because there's Come no on. Distance in the spirit. Yeah. And God can release this same impartation onto you. And just before we do that, we're just going to show you one scripture down here that has on his grave, an amazing scripture they put on his grave here, just after his writings there about Smith Wigglesworth's life. They put this, he says, I fought the good fight and I've kept the faith. This man had an enduring spirit.
And I believe right now the impartation is going to be the gift of faith is going to come on you, and also the spirit of endurance. That this man, he was persistent. This man prayed in tongues for 2 to 3 hours a day, read the Bible every day, and he kept the faith all the way up to the end of his life. And out of all the people in the God's General's books, he's one of the ones that he never fell, he never compromised, he never changed his heart and his attitude toward God and toward people. He stayed the same. He had enduring faith. And so we're just going to pray right now in Jesus' name. So we release, other students who want to come in, we just release over the camera right now. We just release the anointing of God that is in this place. And we pray that great faith would come on you. And we just release right now the anointing. Just take it now in Jesus' name. Yeah. Take enduring faith. And take a great faith to do miracles, to work miracles in the neighborhoods, in the supermarkets, but also an enduring faith to continue on and to not compromise your life, but to walk with the Lord Jesus. And he's releasing over you right now grace for you to have enduring faith and to have a working of miracles as a lifestyle. And so we just thank you, Father, that what was on Smith Wigglesworth life, let it come on us, let it come on them. In Jesus' mighty name, we bless you, love you guys so much. And someone who's watching has a mental illness, and God's healing you right now. Come on. Wow. Love you guys. Take care. Yo. We are at the Briar Chapel, man. Just behind us, this is where the great Welsh revival began. This man here, Evan Roberts, a young 25-year-old man, he prayed 5 to 7 hours a day. The Lord would show him things in heaven. So I want Wales to be saved. The Lord showed him Wales, the fire of God spreading across Wales, and 100,000 people got saved in a matter of months in Wales itself. The whole city was transformed. This is where it all began right now. A small little chapel. It just proves to you that you don't need big stately buildings, you don't need large. Det förhåller. Så där står du igen då, att han, Ben Fitzgerald, han sökte upp Smith Wigglesworths anointing och ville importera det till de som ser på det. Så alltså det är det här med New Age. Det är direkt en New Age. Det är det de håller på med. Det är det de omfavnar på Bethel Church. Men vi vet ju också att han här, Benny Hinn, har ju snackat varmt om att han har gått till graven till Katrin Kuhlman och fått kraft, och han och en annan kvinna. Amy Semple eller något sånt, vad det då het? Jag husker inte helt vad det. Ja. Men att Benny Hinn har omfamnat det här också tidigare. Men vi reagerade inte så mycket på det då. Allredan när jag var med i trosbevegelsen så hörde vi ju att Benny Hinn snackade om att han gick till graven till Katrin Kuhlman, och då upplevde han, och så sökte han den kraften som, för det var så starkt att vara i graven till Katrin Kuhlman. Så det är ju inte helt nytt. Benny Hinn har gjort det här. Han har också på en måte drejt trosbevegelsen emot den katolska kyrkan. Jag husker det blev snackat varmt om nattvärd, den katolska nattvärden, när jag var med i trosbevegelsen. Att det blev liksom på en måte lite som katolsk drejning, att den katolska nattvärden, den var så stark, och den var mycket starkare än den nattvärden vi hade. Det snackade ju både han Envald Flåten om och Ulf Ekman och. Så det blev allerede då en drejning emot, men jag tror det är egentligen trosbevegelsen, de har egentligen drejt pinsebevegelsen och den karismatikerna generellt emot, till att gå mot den katolska kyrkan. Det är det drejer sig om. Det drejer sig om att få folk i en karismatisk enhet, hvor vi dropper Bibeln. De önskar att vi ska inte lägga så stor vikt på Bibeln, att alla ska komma i enhet i alla de här manifestationerna som inte är från Gud, men de kallar det manifestationer ifrån Gud. De önskar att alla ska komma i en enhet som vi kommer in under paven. Och sedan vi karismatiker är så upptatt av manifestationer och ofta inte bryr oss om ordet är underordnat, så brukar de det här det karismatiska. Så nu är det då katoliker som också är karismatiker. De har liksom börjat att tala i tunger, och sedan katoliker talar i tunger, det finns karismatiska katoliker. Så är det många pinsevänner och karismatiker som har godtagit att de också är
liksom pinsevenner, de er også karismatikere, og da er det ikke så farlig. Det er ikke så farlig om de har litt vranglære, det er ikke så farlig det andre der. Så lenge de har ånden, det er det vi legger vekt på. Men hvis du går til den filmen, hvor jeg snakker om feiltolkning av bokstaven slår ihjel, så kan du høre litt mer om hvordan de nedtoner Bibelen. De bruker bibelvers tatt ut av sammenhengen for å nedtone Bibelen. Ja, så det var det jeg ville ha frem nå. Jeg kunne sagt så mye mer om det her, men det forholder i det akkurat nå. Jeg kan ta, det er mulig jeg tar opp mer angående stigmata i en annen episode. Så da må du bare huske å prøve alt på Guds ord. Når du går på møter, kristne møter, så ha med deg Bibelen, prøv alt og vær i bønn. Be over det de prøver å lære deg, vær i bønn, og les selv i Bibelen. Ta ikke alt for god fisk. Takk for nå.